lanserer Norges Jeger- og Fiskeforbund noe helt nytt. For nå blir du som medlem medeier i 100 båter som plasseres rundt omkring i landet. Og du får en nøkkel som passer til alle de 100 båtene. Og mange av de ligger i marka rundt Oslo og i Akershus. Så det er kanskje ingen dårlig idé å bli medlem.